Velkommen til Viten på lørdag. Dette et arrangement vi har 6 ganger I året. 2 ganger det det medisinske fakultet som har det, 2 ganger så det samfunnsvitenskapelige fakultet, og 2 ganger så det matematisk-naturvitenskapelige fakultet. Vi her I mai, og vi kommer tilbake med også et arrangement I desember. Dette har vi gjort noen år, og vi utvikler oss stadig, og dette en del av det vi gjør for å formidle noe av det vi driver med til allmennheten, og I prinsipp også oss selv. Vi opptatt av å formidle forskning og utdanning, det vi driver med, og for å si litt om det fakultetet som jeg leder, så det 6000, det snøve 6000 studenter på bachelor- og masternivå. Vi har per I dag 750 aktive doktorgradsstudenter, og det med de ansatte ca. 1500 mennesker. Vi fordeler oss på hele spektret av realfag og teknologi, og I dag så har vi med oss Lena Tallaksen fra Institutt for geofag. Hun hydrolog. Vi har med Katrine Borgå fra Institutt for biovitenskap, og vi har Truls Nordby som kommer fra Kjemisk institutt, eller Senter for materialvitenskap og nanoteknologi. Og alle tre skal I en eller annen form snakke om klima. Og det sier jo, hva dette tema? Klima, hva skjer, vårt tema I dag. Og de utfordringer som ligger I det svært tverrfaglige. Og det matematiske naturvitenskapelige fakultet svært tverrfaglig. Vi har 4 store satsingsområder. Det ene livsvitenskap. Der går biovitenskap særlig inn, men også geofagene og hydrologi, som Lena skal snakke om, en del av det bildet. Vi har et tema som heter jord og rom, og jord og rom definitivt klima og miljø. Så har vi energi og materialer. Der kommer Truls inn og skal snakke om det. Og til syvende og sist et område som jeg kommer fra, de muliggjørende teknologiene. Jeg matematiker, informatiker, og datamaskin brukes I beregninger, ikke minst for å forstå klimautviklingen. Så de store temaene vi jobber med, som 4, de muliggjørende teknologiene, energi og materialer, jord og rom og livsvitenskap, henger sammen I en sterk symbiose. Og dette seminaret I dag skal, håper jeg, på en god måte skal vise hvordan dette henger sammen. Nå skal jeg være ordstyrer og moderator. Vi kommer til å få 3 innledninger. Det lov med avklarende spørsmål rett etter de, men vi tenkte vi skulle ha spørsmålene til våre innledere til slutt. Så da har jeg den store glede å introdusere første innleder, og det Lena Tallaksen, professor på Institutt for geofag, og hun hydrolog. Og nå skal hun holde sitt foredrag om Hva var titlen igjen? Det husker jeg ikke nå, men det kommer vel snart opp. Vær så god, Lena. Det feil, ja. Takk for introduksjonen, Morten, og takk for invitasjonen til å få lov å snakke her I dag. Snakke om et tema som veldig viktig. Det med klimaendring en av de største utfordringene verden står overfor I dag. Det har mange aspekter, mange konsekvenser for menneske, samfunn, økosystemer. Men temaet I dag oppvarming og alarmerende oppvarming. Morten sa jeg hydrolog. Det ikke alle som vet hva hydrologi men en hydrolog studerer vannets kretsløp, ferskvann, fra nedbøren når bakken og til alle transportprosesser på overflaten og under overflaten til vannet når ut igjen I havet. Jeg har jobbet tett sammen med meteorologer, klimaforskere, for å studere hvordan endring I klima påvirker endring I hydrologi, da spesielt vannressurser, og ekstreme flom og tørke. Og også jobbet med å se hvordan når landoverflaten endrer seg som følge av klimaendringer, så vil det også gi et tilbakevirkende pådriv på atmosfæren. Temaet I dag ikke vannressurser eller ekstreme som flom og tørke, det oppvarmingen. Så fokuset på temperatur,
Fokus er på endring i middeltemperatur, ikke så mye ekstreme, og fokus er på hva som har skjedd, ikke hva som kommer til å skje. Så hva har skjedd? Hvis man leser de nettsidene jeg leser, da, det er ikke sikkert alle gjør det, så er det mye som har skjedd. Startet i 2014, som var det varmeste året noensinne, da, gjennomsnittstemperatur på jorda. 2015 var det. Februar i år var record high. Man snakker sjelden om enkeltmåned, men den var så ekstremt mye varmere enn tidligere februar, så den er snakket mye om. April, en ny høy rekord. Varme ekstreme da i India har dere kanskje hørt om. Og det ser nå ut som at 2016 kommer igjen til å slå en disse rekordene. Alle de siste 12 månedene, fra mai 2015 til april 2016, har vært rekordvarme. Så det er en alarmerende oppvarming. Jeg skal nå vise en animasjon som er laget av en som heter Ed Hawkins fra Reading i England, hvor vi ser liksom mer den utviklingen i tid. Den innerste sirkelen indikerer 0 grader. Det er gjennomsnittet fra 1850 til 1900. Så ser vi sesongsykluset som kommer til å gå, og de vil være avvik fra de 50 årene. Så ser vi internasjonale ønskede makstemperaturstigninger på 2-gradersmålet, kjenner vi alle nå. Paris nylig ønsket at det skulle være kun 1,5. Så nå vil dere se hvordan disse temperaturen har endret seg. Og vi holder oss relativt nært null i starten av forrige århundre. Og så stopper vi nær 1,5 grader i mars i år. Så dette er alarmerende. Når man snakker om endring i klima, endring i en variabel, om det er temperatur eller vannføring, man vil vite, man vil si om endring i forhold til hva. Det som vi nå så var et enkelt år, hvordan det, eller måned, hvordan den varierer i forhold til et gjennomsnitt, om det vil være den blå eller den røde linja. Men man kan også sammenligne 2 gjennomsnitt for 2 ulike perioder. Middelet for de blå eller den røde linja. Her er det middeltemperatur for april i Norge som vises. Hvis jeg ser på forskjellen mellom de 2 periodene 1971 til 2000, 1986 til 2015, så er forskjellen ca. 1 grad. Hvis jeg ser på stigningen gjennom hele de 45 årene, så er den mer enn 2,5 grad. Så når man ser på hvordan man gir et navn, et tall til en endring, må man være klar over hva man snakker om. Så tilsvarende denne grafen gjennomsnitt for oppvarmingen på hele jorda. Og disse diagrammene, de blå og de røde, er 10 års gjennomsnitt. Og vi ser hvordan fra 1880, hvor man begynner å få mye data, mye observasjoner, og frem til i dag har hatt en fra år til år varierer det mye, men hvis vi ser på 10-årssnitt og en trend, så er det en ganske tydelig økning. 2014, 2015 og det som ser ut til å bli 2016 fall i dette intervallet. Så det er alarmerende oppvarming. Det som må sies om akkurat 2015 og 2016 er at det der er også sykliske variasjoner i klima. En av de vi kjenner best til er ENSO. Så med en syklus på 2 til 7 år, så vil det være naturlige variasjon med varme og kalde år. Og et El Niño-år er et varmt år, og La Niña er et kaldere år enn normalt. Og nå har vi hatt en veldig sterk El Niño, som topper seg i november 2015, som er liksom en forsterkning av den oppvarmingen vi allerede ser, men vi kan kanskje forvente at det går litt ned mot slutten av året. Sett i et langt historisk perspektiv, i hvert fall fra en hydrolog, kanskje ikke fra en geologsynspunkt, så er vi de siste 1000 år, variasjon i klima, men ingenting kan måle seg med den endringen man har sett i vårt de siste 100 år. For å forstå klimaendringer så må man forstå drivhuseffekten. Og vi har sola her, den sender ut kortbølget stråling. Jorda har en atmosfære, der er det drivhusgasser. Der er også masse partikler. Noen av den strålingen absorberes av partiklen, og noen når bakken. Noe reflekteres i det den treffer bakken.
noe sendes ut i og med at jorda varmes opp, så kommer det langbølget varmestråling ut. Og fordi det er gasset her, så absorberes den, og noe sendes tilbake. Så dette er som et drivhus i klimagassene rundt jorda, og gjør at noe av den varmebølgede tilbakestrålingen faktisk kommer tilbake til jorda. Og gjør at jorda har en middeltemperatur på 15 grader. Uten drivhusgasser, uten klimagasser, så hadde det vært minus 18 grader i snitt, relativt ulevelig. Så drivhuseffekten gjør det beboelig på jorda. Men når vi får økt mengde drivhusgasser, så blir det årsak til den temperaturstigningen vi ser. Men det er ikke den eneste faktoren som påvirker middeltemperaturen. Og her skal jeg vise en animasjon som tar for seg veldig mange av de enkeltfaktorene, som også blant de som sier at klimagasset ikke kan være årsak til klimaoppvarmingen. Man kan se på hvor mye spiller de enkelte faktorene en rolle. Så dette er en amerikansk klimamodell som er kjørt, og så hver enkelt faktor sett hvilke bidrag det gir til oppvarmingen. Vi begynner med jordrotasjon. Vi ser her den sorte linja er det observerte, og så ser vi den blå linja som gir variasjon i oppvarming som skyldes jordrotasjon. Tilsvarende så ser vi vet at temperaturen på sola endrer seg, ser vi hvilken effekt det har, relativt liten. Vi ser på vulkanutbrudd. Vulkanene sender ut partikler som legger seg i den øvre i troposfæren og hindrer innstråling, så vulkanutbrudd har en avkjølende effekt. Men de partiklene er ganske kortlevd i atmosfæren, så det vil ikke være en langvarig effekt. Så hvis vi summerer jordrotasjon, solinnstrålingsvariasjon og vulkaner, så får vi dette nettobidraget her, som kalles naturlige faktorer. Hvis vi så på menneskelige faktorer, så er det endring i arealbruk. Vi har hogd masse skog, og det påvirker en svak nedkjøling. Ozonlaget har endret seg, en svak positiv pådriver. Aerosoler, som bitte små partikler i atmosfæren, bidrar til en relativt stor avkjøling, så uten vårt utslipp av aerosoler så ville temperaturen vært mye høyere enn den er i dag. Klimagasser, stort positivt pådriv. Og hvis vi nå summerer alle disse menneskelige faktorene, så ser vi treffer ganske godt med det som er observert. Og vi legger til både naturlige og menneskelige observasjoner, så ligger vi der vi skal. Det vil si at dagens klimamodeller kan forklare den oppvarmingen vi ser, og den kan ikke forklares kun ut fra naturlig variasjon. Ganske overveldende bevismaterial. Dette er variasjon i tid. Vi har også store variasjoner omkring på jorda. Det er togradersmål, betyr ikke at det blir 2 grader varmere overalt. Det er stor forskjell hvor vi er. Og generelt kan man si at det blir varmere jo på høyere breddegrader, og økningen er størst om vinteren. Dette er en anomali. Det er 2015 i forhold til 1951 til 1980. Temperaturen globalt har steget 0,85 grader. Og vi ser størst endring i nord, størst endring over land kontra hav. Det er fordi havet tar opp veldig mye mer av den energien og sender ned i dypere lag. Et annet kan vi også se på februar i år, som var sånn ekstremt mye varmere. Og vi ser spesielt hvordan den oppvarmingen påvirker arktisk, altså nordområdene. Og her er det mye snø og is, og vi har terskeltemperatur for smelting rundt null. Så det er helt klart at her vil en så stor oppvarming ha stor konsekvenser for smelting, dyreliv, vegetasjon og så videre. Men hvorfor er det en forsterket oppvarming på nordlige breddegrader? En av de faktorene som påvirker det er dette som kalles tilbakekoblingsmekanisme knyttet til albedo. Albedo er si noe om hvor stor del, hvor mørk er overflaten, og hvor stor del av refleksjonen av det solinnstrålingen vil bli reflektert på en mørk kontra en lys overflate. Og det er mye større refleksjon, opp til 90% av solstrålingen reflekteres fra en snø-isoverflate, og
og bare 20-30% reflekteres fra en ikke en grønn, brun, mørk overflate. Så når snøen smelter fordi det varmes opp, så får vi mer av dette, som igjen driver en høyere temperatur. Så det er en positiv tilbakekoblingsmekanisme. Dette er ikke den eneste, man ser det veldig tydelig her, en hvit kontra en mørk overflate. Den mørke vil ta opp i seg veldig mye mer av energien fra solen. Vi har også en tilvekst av skog. Granskog er mørkere enn bjørkeskog, og den vil ta opp i seg mer energi. Man snakker ofte om planting av skog som et klimatiltak for å fange karbon. Man glemmer ofte at det betyr at overflaten blir mørkere. Da får vi mer oppvarming fordi albedoen minker. Så det er et komplisert regnestykke. En av de store ukjente kildene, det kan være et tipping point i naturen, som det kalles, er knyttet til permafrost. Permafrost er frossen is under bakken, som er der, har en historisk hukommelse. Det er masse is, og det er masse karbon som er lagret eller holdes på plass av denne isen. Når isen smelter, frigjøres det karbonet. Frigjøres det i luft, så blir det karbondioksid. Frigjøres det under vann, så blir det metan. Og metangass er en mye sterkere klimagass enn karbondioksid. 20-30 ganger sterkere effekt. Så ettersom, nå ser man dette i Nordvestpassasjen, Kanada, man ser store områder hvor permafrost er i ferd med å smelte, med utsklidning og ras. Man øker, måler økt metanutslipp fra havet, kommer pipler opp fra havbunnen, og man kan komme til et, hvis dette begynner virkelig å skje raskere, så kan vi få en veldig akselererende oppvarming. Siste sånn tilbakekobling, det er en våt kontra en tørr jord. Hvis det er vått, fuktig, mye vegetasjon, så går mye i energien til å fordampe vann, og lite til å varme opp lufta. Hvis det er veldig tørt, så går lite energi til å fordampe vann, for det er ikke noe vann, og mye til å varme opp lufta. Så områder som rundt Middelhavet, som blir, får mindre nedbør, de blir også får en forsterket oppvarming, fordi det er da lite vann å fordampe. Så dette er sånn mekanisme som virker. Vi er i nordområder, vi har den albedoeffekten, vi har endring i vegetasjon, og hvordan ser det da ut i Norge? Vår temperaturutvikling, tilsvarende som globalt, men når man ser på enkeltland, så må man alltid huske at det er et lite areal, og det vil være større variasjon fra år til år. Vi ser 2014, som var det desidert varmeste året i historisk sammenheng, for litt over 100 år tilbake, hvor det var mer enn 2 grader varmere enn normalt. Og når Meteorologisk institutt sier normalt, så mener de 1961-90. Veldig mange forskjellige normalperioder, det må man også alltid ha i bakhodet. Ser man fordelingen i Norge, dette er hvor mye de 3 vintermånedene våre, de siste vinteren, avvik fra normalen. Det mønstret vi ser her, med mest oppvarming i nord og Finnmark spesielt, og indre Østland, er veldig typisk. Det er der det også forventes å bli størst temperaturstigning i fremtiden. Og det er allerede i år, det har kanskje sett, de hadde en veldig varmt vær i Troms og Finnmark i april. Hvis vi ser på trender, da økning over denne perioden her, dette er hele Norge. Vi ser igjen Finnmark, Østlandet har de sterkeste røde farver, det er ingenting blått her, bare oppvarming. I snitt 0,5 grad per dekade, så for en 30-årsperiode vil det bli 1,5 grad. Men her ser vi variasjon fra måned til måned. Og det intervallet hver av de spenner over er variasjonen på masse, masse gridsel over hele Norge, så det er en romlig variasjon. Vi merker oss april, en måned hvor det er blitt veldig mye varmere i Norge, og om høsten, jeg valgte meg ut november, kunne også tatt september. Dette er da på slutten av smeltesesongen og på begynnelsen av snøsesongen. Så dette er perioder hvor man tenker albedoeffekten har hatt en positiv tilbakekobling.
Sånn ser den romlige fordelingen ut, spesielt mye varmere i, over denne 30-årsperioden i Finnmark, Østlandet og november likedan. Hvis vi nå ser, her har vi gjort et estimat av endring i snødekk i kvadratkilometer for Norge. Nulllinja ligger her, og vi har fire hovedregioner i Norge. Vestlandet, Østlandet, Nord og så fjellområdet her i sør. Og det er to områder som skiller seg ut hvor snøen har minket mest. Det er om høsten og om våren, og økningen er størst om våren, eller reduksjonen i snødekket er størst om våren. Og albedoeffekten vil være størst om våren, for da er innstrålingen størst. Så dette stemmer veldig godt med de teoriene og hypoteser man har om positive tilbakekoblinger. I Norge, hva slags konsekvenser har det? Jeg tror de fleste tenker på eller vi ser veldig mye om økt risiko for flom og skred, og at det skjer veldig ofte. Det har med temperatur å gjøre, for en varm atmosfære kan holde på mer vann enn en kjøligere. Så det er mer vann som sirkulerer i atmosfæren, og derfor vil det også regne mer, og det vil komme kraftigere nedbør, som gjør at vi får mye mer intense flommer og skred som følger det. Store utbetalinger. Finanssektoren er bekymret. Vi har også fått masse mer lynnedslag. Det har også med global oppvarming å gjøre. Og det som vi kanskje nordmenn stresser mest med, det er at skisporene, skisesongen er blitt kortere. Og snødekk er veldig sensitivt fordi det er en terskeltemperatur på null. Og det er jo et av de temaene man kan få litt oppmerksomhet på her i Norge, for å få litt oppmerksomhet om utfordringene. Norge, vi har både økonomien, midlene og ressursene til å gjøre avbøtende tiltak. Det er ikke synd på oss. Det er globalt sett mye større utfordringer. Vi har økende havnivå. Det har nå øket i snitt 20 centimeter i alle havene. Havnivået stiger fordi havet blir varmere, da utvider det seg, og fordi snø og is smelter, altså is, de store isbreene, Antarktis og Grønland spesielt. Men det blir også surere. Økt CO2 i atmosfæren tas opp i havene. Det gjør at det blir mindre kalk tilgjengelig til koraller, til skalldyr, og der ser man jo allerede konsekvensene. Issmelter, betydelig reduksjon i snødekker og sjøis har også en betydelig albedoeffekt. Og dette med nedbør globalt sett, det blir mer ekstrem nedbør. Og det er de fattigste som blir hardest rammet av klimaendringer. Og det må også vi i vår verden, vår rike verden, ta inn over oss. Vi er årsak til de store utslippene, og vi må sette i gang tiltak for en mer rettferdig verden. Det blir dårligere tilgang på mat og vann. Tørre områder blir tørrere. Det blir noen steder nesten ubeboelig, for de blir så varmt. Det skjer mye konfliktene. Man får klimaflyktninger. Det blir mye skade på infrastruktur og så videre, for eksempel med flom, og man har ikke de midlene til å bøte på dette. Så hva gjør vi? Vi kan nå 2-gradersmålet hvis vi starter nå. Hvis vi skal redusere en markert redusert utslipp. Skal vi nå 1,5-gradersmålet, må vi i tillegg faktisk fange karbon. Hva gjør vi i Norge? Globalt øker utslippene, det gjør de også i Norge. Norge økte i fjor, 2015, utslippene med 1,5%. Største utslippene kommer fra olje og gass, transport. Og vi vet, da følger med i media, vi vet hva Norge gjør. Vi gjør uendelig lite. Vi sier at dette er noe vi skal gjøre i fremtiden, men det går ikke. Vi må gjøre noe nå. Vi kan ikke utvinne mer olje. Vi kan ikke ha en langtidshorisont. Vi må endre måten å tenke på når det gjelder investering. Hvis vi skal nå 2-gradersmålet, så kan du si så mye karbonutslipp har vi tilgjengelig. Og vi har allerede oppe i over 1 grads oppvarming, og det er bare cirka, vi har brukt opp 2/3 av det karbonet vi kan slippe ut. Fortsetter vi som nå,
så har vi brukt opp om en 20-30 år. Hvis vi, og da er det null. Så det, vi har valg. Vi kan gjøre, fortsette som før, da går det veldig dårlig. Vi kan prøve å kutte litt. Skal vi nå et reelt mål om under 2 grader, så må vi gjøre veldig mye, og vi må også fange karbon. Jeg personlig er veldig bekymret for konsekvenser av klimaendringer på natur, økosystem og sårbare mennesker. Men jeg også synes det er skremmende å se hvor lite vi bryr oss, og hvor lite som gjøres av våre politikere. Da sier jeg takk for meg. Takk skal du ha, Lena. Vi skal få noen, et litt avklarende spørsmål. Vi åpner opp for diskusjon til slutt. Vær så god. Disse temperaturer, det er jo forskjellige temperaturdata som er brukt i de forskjellige eksemplene jeg har vist. Det er ikke de samme, det er en gjennomsnittstemperatur fra hav og land. Dette er internasjonalt akseptert datasett, og det med at det er en temperaturstigning er også vitenskapelig fakta, så jeg vet ikke om jeg skjønner spørsmålet helt hvis jeg hadde brukt. Jeg må bare spørre tilbake, hadde konklusjonen blitt annerledes hvis de dataene du mener? Da tror jeg bare, ja. Det kan jeg bare en liten kommentar til dette med, der kommer alltid mange kommentarer om hvilke datasett man har brukt, og har man brukt de, og har man korrigert for oppvarming i byene, og så videre, og så videre. FN, IPCC-rapporten er satt sammen av, de gjør ikke disse studiene selv, men de samler sammen det som er publisert, og det gjelder en rekke datasett, alle datasett, og lage en syntese av det, og det må vi som vitenskapsmenn forholde oss til. Vi kan ikke trekke inn et enkelt og se det, det er jo nettopp det FN gjør, de ser dette, lage en syntese av det. Og så synes jeg det, når det gjelder oppvarming, så er det, man kan diskutere datasett, men resultatet vil ikke blitt noe annet, og et av målene på det er å gå og se på naturen. Vi hadde ikke hatt store nedsmeltinger av hele snødekket på den nordlige halvkula hadde det ikke vært en oppvarming. Så jeg tror det å henge seg opp i temperaturstasjonene som sådan er et sterkt sidespor. Jeg er ikke oceanograf, jeg er hydrolog, så jeg steller med ferskvann. Når det gjelder den kalde, the cold blob, som den kaller, som ligger sørøst for Grønland, så er det jo
per i dag vitenskapelig debatt om, om den skyldes da økt avsmelting fra Grønland, blant annet, som man meget sannsynlig tror, og man diskuterer da i hvilken grad vil det påvirke for eksempel havstrømmen, deriblandt golfstrømmen. Når det gjelder golfstrømmen, så har man sett at temperaturen i den økt, men man har ikke sett at enda at den har endret styrker. Men hvis det kommer veldig mye ferskvann ut, kaldt ferskvann ut i Nord-Atlanten, så kan det potensielt gjør at golfstrømmen blir svakere, men man ser ikke det enda, men det er veldig viktig. Nå skal vi ha neste innleder. Takk for spørsmålet. Tusen takk til deg, Lena. Vi kommer tilbake til en liten diskusjon etterpå. Da skal vi få belyse klimaendringene fra et annet perspektiv, og da har vi Katrine Borgå, fra, som er professor i biovitenskap på Universitetet i Oslo. Så vær så god, Katrine. Du, Eva, finner du fram presentasjonen? Ja, takk for det. Mens vi venter på presentasjonen, så vil jeg også takke for invitasjonen for å komme hit og snakke for dere. Jeg skal da snakke litt mer om hvilke utfordringer vi står med her i dag, og trekke inn, i tillegg til klima, faktisk miljøgifter og forurensning. Og jeg skal fokusere spesielt på Arktis og Antarktis, for som dere så fra Lena Tallaksen, så er det i polare områder, hvor vi forventer at endringene kommer til å skje raskest og med høyest rekkevidde, altså størst utslag. Det som også er verdt å merke seg er at FNs miljøråd de har identifisert miljøgifter, klima og tap av biodiversitet som de tre største globale utfordringene som vi står overfor når det gjelder bærekraftig utvikling. Globalt sett, så dette er to gode grunner for å gå i mer detalj på akkurat disse to temaene. Dere har hørt nå mye om miljøgifter, og det er jo da også gode, nei, sorry, dere har hørt mye om klima. Det er jo da gode grunner til å se på dataene og koble dette her til menneskelige faktorer. Den type forurensning som jeg skal snakke om i dag er ikke de som er klimapådrivere, men det er forurensning og miljøgifter som vi bruker i vårt samfunn til veldig mange andre formål. Vi bruker dem som industrikemikalier for å redusere brandfare i møbler. Jeg kan regne med at de stolen dere sitter på nå har mye flammehemmer i seg, for eksempel. Vi bruker det i jordbruk som pesticider, som plantevernmidler for å øke produksjonen av ulike jordbruksprodukter. I tillegg så bruker vi det som veterinærmedisiner i akvakultur, våre egne medisiner og i en rekke forbrukerartikler. Og det som disse miljøgiftene har til felles er at veldig mange av de har veldig lang nedbrytningstid. Det betyr at de varer lenge i miljøet når de først har kommet ut dit. I tillegg så er mange av de organiske. Det betyr at de kan samles opp i både planter og dyr. Hadde de på en måte bare forblitt i miljøet, så hadde de ikke gjort noe, men problemet blir jo når vi tar det opp i oss, og det er der de faktisk kan utgjøre en effekt. Dette her er et eksempel på en reklame for DDT fra 50-tallet. Og du ser jo da bondekona og kua, eple og altså poteten som virkelig heier på dette vidundermiddelet. For det var jo ansett som et vidundermiddel da det kom, og var et veldig effektivt insektsmiddel. Det er det fremdeles, og selv om det nå er forbud mot å bruke det globalt sett, så er det enkelt unntak, og det gjelder da spesielt for malariakontroll i en del afrikanske land. Men det viser også hvordan vi da, når vi får økt kunnskap, får en overveldende bevisbyrde for hvordan disse stoffene virker, så har vi tiltak for å redusere dem. Men slike stoffer, de produserer vi mer og mer av, både i mengde og typer. Og her er da noen eksempler på bruk og type stoffer som dere jo nok har sett hvis dere har fulgt med i media de siste par årene. Og dere ser jo også da her den en enorm økning i produksjon i de siste tiårene. Så hva har dette her med Antarktis og Arktis å gjøre? Altså, jeg har jo sagt allerede at dette er stoffer som brukes veldig mye av våre samfunn, og det er jo ganske begrenset befolkning å bruke av disse stoffene her i Arktis og Antarktis. Bare for å mindre litt på hvor vi er, her har vi snudd litt på kloden, litt annet perspektiv enn hva vi er vant til å se,
hvor du da har Arktis her oppe, som da et slags middelhav, et hav som omgitt av store vannmasser. Og isen som dere ser her, den ligger da oppå havet, så det sjøis. Mens i Antarktis det egentlig omvendt. Det et kontinent hvor du har svære isbreer som ligger der. Så det en helt annen type is og en helt annen type dynamikk på disse områdene. Det de deler at det polare områder. De ligger på høye breddegrader. Dette her et eksempel på hvorfor miljøgifter viktig også i disse områdene her. Jeg viser et eksempel fra Arktis. Her ser dere med økt rødfarge her, områder hvor et av disse stoffene, PCB, har blitt historisk brukt. Det da utenfor Arktis, men på grunn av lufttransporter så fraktes disse miljøgiftene fra områder og opp til Arktis, hvor de da deponeres og samles opp. Og i Arktis så det kaldt, det store deler av året ganske mørkt, og dette her gjør at nedbrytningen av disse stoffene går enda saktere enn ellers. I tillegg så har du transport med havmasser, avrenning fra land. Og alle disse prosessene her prosesser som kan påvirkes av klima, som dere også hørte i stad. Så dette vil da også påvirke hvordan og mengden miljøgiftene som transporteres nordover. Som jeg også nevnte, så forblir dessverre ikke disse stoffene her i vann eller bare luft, men de tas opp nederst i næringsnettet og transporteres oppover etter hvert som dyr spiser. Så du vil ha en transport også gjennom året, som gjør at du kan følge miljøgiftenes vei fra planteplankton, dyreplankton, via fisk og sel og helt opp til isbjørn. Og dette godt dokumentert i Arktis spesielt. Så var det klimaendring da. Hva koblingen her? Dette her også en tilsvarende graf som, eller bilde som Lena viste, men her viser det da heller prediksjoner for hva som vil skje fremover. Dette igjen fra FNs klimapanel. Og med økt farge her, så det da en forventet økning i vanntemperatur 100 år fremover i tid. Og dere ser at forventningen her høyest endring i nordområdene og sørområdene. Dette her gjelder da både økning i temperatur, men også effekter som forsuring av havet, økt nedbør, redusert isdekke, endringer i primærproduksjon, og også når på tiden det skjer, og også endringer i hvordan arter vil fordele seg rundt. Fordi du har for eksempel allerede i Arktis, så finner du både makrell og andre mer sørlige arter finner du nå oppe i fjordene på Svalbard. Og det ganske nytt, og vi vet jo at sørlige arter de veldig annerledes tilpasset til miljøet enn det arktiske eller polare arter Så den type endring i artsammensetningen vil antageligvis ha store konsekvenser for dynamikken i økosystemet. Så det som vi jobber mye med jo da å prøve å forstå koblingen mellom klimaendringer og miljøgifter. Altså hvordan vil endringer i klima påvirke fordeling av miljøgifter, både globalt sett, men også opptak og fordeling i næringsnett. Og det som vi ser allerede jo det at vi har en ganske voldsom endring i transport fra sørlige områder, både på grunn av endringer i temperaturregimer som endrer luftstrømmer og havstrømmer, kan du si, nordover. I tillegg så vil økt temperatur, som vi har sett de siste par årene, gi økt forekomst av branner. Og det eksempler som viser at når du har branner nede i Sør-Europa her, så vil du ha faktisk, du kan følge røyken nordover. Du ser den et par dager senere når du kommer opp på Svalbard. Så ser du både røyken som kommer, men du ser også en økning i miljøgifter i de luftstasjonene som måler der kontinuerlig. I tillegg så vil da en endring i temperaturer endre hvordan miljøgiftene fordelt, altså om de løst i luften eller i vann, eller om de fester seg på partikler. Det det som denne grafen her illustrerer. Og om du har en miljøgift løst i vann eller luft, eller om den på partikler, vil ha store konsekvenser for om stoffet tas opp i dyr eller ikke.
Så har du denne delen her som da illustrerer egentlig endringer i næringsnettet. Da jeg valgte et eksempel med alkekonge, som er en ganske liten alkefugl som er veldig glad i å spise på disse nordlige hoppekrepsene. Her har du den nordligste hoppekrepsen, Callanus hyperboreus. Den er stor og feit og fin og har veldig mye energi, og de går aktivt etter den arten. Hvis den er et område hvor du har heller forekomst av mer sånn atlantrausarter, Callanus finmarchicus, rauvåte, som mange kanskje har hørt om, så vil den faktisk heller fly lenger, sånn at den finner disse arktiske artene. Og det har jo enorme konsekvenser, både for hvor lenge de da er borte fra reiret når de har unger, hvor mye energi de bruker, og hvor mye omsetning de da har, både energi og miljøgifter. Til slutt så ser vi da på hvordan endringer i klima, både da temperatur, som vil påvirke opptaksrater av miljøgifter til organismene, men også utskillelsesrater, hva det betyr, men også, sånn som Lena var innom, forsuring. Altså forsuring har store konsekvenser for fysiologien til organismene, og dette vil da igjen påvirke miljøgiftene. Jeg tenkte jeg skulle, altså dette her er et stort tema, så jeg har valgt ut å vise noen eksempler fra særlig denne næringsnettdynamikken, og vise litt hvordan vi prøver å adressere dette her og konsekvensen av klima. Altså klimaendringer er jo prosesser som er på store skalaer, både romlig, men også tidsmessig. Så det er en stor utfordring for oss her i dag å studere hvordan vil en endring påvirke miljødynamikken. Det vi på en måte gjør er at vi har en tilnærming som vi da på norsk kaller space for time, altså sted for tid, som betyr at vi sammenligner en atlanterhavsfjord med en arktisk fjord, for å prøve å si noe om hvordan en framtidig endring vil påvirke systemet hvis en polar fjord blir mer atlanterhavs etter hvert. I tillegg så bruker vi mekanistiske modeller, hvor vi da bruker FNs klimapanel som drivere for modellen vår, for å forstå hvordan endringen vil skje fremover i tid. Og vi går bakover og så ser på arkiverte prøver. Jeg skal vise et eksempel da fra Kongepuvin om hvordan vi jobber med det. Og prøver å se hvordan kan vi forstå endringer i miljøgifter bakover i tid og forklares de av klimaparametre. Så jeg skal gå litt inn på disse eksemplene nå. Før jeg går helt inn i det, så vil jeg også bare si litt om denne her pyramiden her. Dere kjenner kanskje igjen den som en sånn biomassepyramide som forklarer hvordan energien flyter gjennom et system. Der du har alger og primærprodusenter her, og så går du oppover i næringsnettet. Det som skjer er at ikke all energien som vi tar til oss omsettes i biomasse. Det kan vi også være glad for, ikke alt vi spiser bærer vi på. Men mye av det går ut i litt sånn generelt vedlikehold. Miljøgiftene, derimot, de har det med å bli i kroppen vår. Og det betyr at du da har økt konsentrasjoner etter hvert som du går oppover i næringsnettet. Og dette er grunnen til at du har veldig høye nivåer i toppredatorer, sånn som ulike selarter og isbjørn, for eksempel. Så, tilbake til sted for tid. Vi hadde et stort prosjekt innen det internasjonale polaråret for et par år siden, hvor vi prøvde å adressere dette her. Det var første gang vi prøvde å virkelig begynne å hakke løs på denne store boksen om klima- og miljøgifter. Det vi gjorde da var at vi ville sammenligne Kongsfjorden på Svalbard med en sånn ordentlig ren polar fjord. Kongsfjorden frem til da hadde også vært en polar fjord der på Svalbard, men disse fjordene som er på nordsiden her, de er enda mer polare, så vi tenkte at dette er et bra system å sammenligne. Vi var en svær gruppe og gjorde store undersøkelser, både av hva som skjer i vannmassene og hva som skjer i økosystemet på bunnen. Så vi samlet inn da, fra disse fjordene, begge disse typene. Her et eksempel på da det vi kaller for det pelagiske næringsnettet, de dyra som lever i vannmassene. Og dette her er da bildet av Ingeborg Hallanger, som var stipendiaten som jobbet med dette her spesielt. Det hun var spesielt interessert i var også å se hva det som skjer i bunnen av næringsnettet. Og det grunnen til at vi fokuserte på det er fordi at det er veldig mange av disse artene som er høyere oppe, de er litt sånn sommergjester. Altså de er ikke i Arktis om vinteren. De er sørpå, og så kommer de nordover når det blir gode forhold, mye mat tilgjengelig, så kommer de dit og spiser og får
for ungene sine der, for å si det sånn. Hva som skjer her, de artene som der mer hele året, det vet vi mindre om, men de også veldig viktige når det gjelder miljøgifter, for det der miljøgiftene kommer inn i økosystemet før de transporteres videre oppover. Det trenger ikke å fortape dere i detaljer her, men det jeg ville vise, som vi så på da, var jo da å sammenligne disse fjordene. Det hun så på de miljøgiftene vi målte, var at det, i Kongsfjorden, i den Atlanterhavsfjorden, så var det høyere nivåer av miljøgifter enn i den polare fjorden. I tillegg så, så vi at når du sammenlignet hva som var i vann med det som i dyra, så var det en høyere anrikning. Altså, mediene snakker ofte om opphopning. Det betyr rett og slett hvor mye miljøgiftene øker når det går fra vann og inn i dyra. Og den økningen der var høyere i Kongsfjorden enn nord på Svalbard. Og det det disse grafene viser, at gjennomsnittet her på denne grå grafen ligger høyere enn den svarte. Så har vi prøvd å grave ned i hva det som egentlig skyldes dette her, og da kommer vi fort opp i problemet med at det mange ting som forskjellig mellom disse fjordene her. Sånn at det veldig vanskelig for oss å faktisk knytte en nøyaktig driver til disse forskjellene som vi ser her. Fordi du har i tillegg til at du da har endringer i avsmelting mellom områdene, du har ulik transport fra land og inn til disse fjordene mellom områdene, du har ulik påvirkning av breer, du har ulik næringsnett, og alle disse faktorene kan bidra til at det så veldig vanskelig for oss å skille ut en av dem. Så vi lærte vel en ting som vi lærte ut av dette studiet, vi lærte mange ting, men en ting vi lærte var at vi må kombinere den type målinger med modeller. Modeller som gjør at vi kan separere ut de enkelte faktorene og se på bidraget de har til det totale som vi går ut og måler. Så det vi ønsker å gjøre med modeller, som da det andre eksempelet her, å beregne effekten av forventede klimaendringer på opphopningen av miljøgifter. Og vi ønsker da å se på både på størrelsen av effekten, men også retningen. Altså, vil det føre til økt eksponering for miljøgifter eller redusert eksponering for miljøgifter? Igjen så skal jeg gå litt sånn overfladisk over det, men håper at dere vil på en måte bli litt stimulert og nysgjerrige av dette her. Så vi ser da på et eksempel her da, en fisk, men vi har jo da representert hele næringsnettet, hvor vi ser på da opptak gjennom maten, gjennom overgjeldene og ulike utskillelsesrater. Og vårt scenario som vi har brukt jo da økt temperatur ut fra IPCC, eller FNs klimapanel, 2 grader, 4 grader. Og dette her vil da påvirke disse ulike ratene, men også det som vi kaller for parameterverdier, og det betyr hvor mye fett det i disse dyrene her. Og jeg sa i sted at disse miljøgiftene her, de løser seg i fett, de organiske, så dette her en viktig faktor. I tillegg så vi da på hva endringer i primærproduksjonen vi har å si, fordi her det også ulike forventninger om at du vil ha en sterk økning i primærproduksjon. Og det vil gi mer partikler og en endring i miljøgiftdistribusjonen. Det vi ser på da igjen å sammenligne hva er situasjonen i dag, og hva vil skje hvis du har 2 grader pluss og 4 grader pluss. Så hvis du har at de punktene havner på 1, så har du ingen endring. Hvis de havner her, så har du økt akkumulering, og hvis du havner her, så har du redusert akkumulering. Som dere da ser allerede, fra begge våre scenarier, så fikk vi da en forventning om redusert akkumulering. Det betyr lavere konsentrasjon gitt vår modell. Det vi lurte på da, hva det som driveren for dette her? Fordi hvis vi ser på transportmodeller koblet opp mot klima, så vil de gi en forventning om økt konsentrasjon til Arktis, mens våre modeller foreslår redusert nivå. Hvis vi dekomponerer da denne totale anrikningen her, så ser vi da at her har du ulike prosessrater som jeg snakket om i stad. Alle disse her knyttet til temperaturøkning. Og da ser du at noen av de havner på nedsiden her av en, og andre havner på oppsiden, så noen bidrar til økt akkumulering, andre bidrar til redusert. Det vi interessert i totalen. Primærproduksjon denne grønne her, og den ser du at den jevn over det hele, og det fordi at med økt primærproduksjon så vil du ha
redusert andel av miljøgifter som tilgjengelig for opptak I basen av næringsnettet som her. Så det betyr at det en endring som skjer her og som på en måte bare forflytter seg likt oppover. Og det da også den viktigste driveren for denne, dette stoffet som vi så på, som veldig, veldig lite vannløselig. Så det på en måte en måte vi jobber på. Det som viktig å tenke på her da, at det veldig varierende resultater på hva som vil skje med primærproduksjon og planteplankton som en respons på klima. Noen studier viser da en økning, andre viser en nedgang, og andre igjen viser at det ikke har noen endring I mengden primærproduksjon, men at det tidspunktet for når det skjer har endret seg fra å være senere på året til å komme tidligere på året, fordi våren kommer tidligere og tidligere, rett og slett. Og dyret har enda ikke klart å tilpasse seg til den endringen, så der vil du ha en stor mismatch I energiomsetning. Til slutt så skal jeg si litt om da, dette her med tidstrender I indikatorarter. Altså, indikatorarter arter som vi bruker I miljøet for å forstå en økosystemtilstand, hvordan står det til med miljøet, rett og slett. Og sjøfugl har gang på gang vist seg å være veldig gode indikatorarter for ulike typer stressorer som vi påfører miljøet. Det som vi interessert I, når det gjelder da klima og miljøgifter, jo da I slike indikatorarter, hva det en endring over tid I miljøgifter? Og hvis det det, skyldes det en endring I miljøgifter I basen av næringsnettet fordi vi har vært flinke og skrudd igjen kranen for miljøgifter? Skyldes det en endring I klima som gjør at du får en økt mobilisering fra lager av miljøgifter, for eksempel I jordsmonn? Eller skyldes det at du har en endring I næringsnettet som kan være på grunn av klima, som da igjen vil påvirke matfatet til disse indikatorartene? Så det egentlig I et lite nøtteskall måten vi jobber med den type data på. Vi har nå et prosjekt med mange samarbeidspartnere, både nasjonalt og internasjonalt, og særlig da med franske Polarinstituttet, som har vært veldig flinke og når de har studert denne populasjonen her av kongepingviner, så har de tatt en blodprøve som de har puttet på fryseren, og det har de gjort helt siden 1999. Og det gjør at vi nå kan gå tilbake I tid og se på hvordan disse prøvene med tanke på miljøgifter. Og det som interessant at denne populasjonen her, som på Crozet da, i subantarktiske områder, at populasjonen I kraftig nedgang, og vår samarbeidspartner Céline Le Bohec, hun har da vist at sannsynligheten for å overleve fra et år til neste år reduseres ganske dramatisk med en økning I overflatetemperatur. Så det en ganske sånn dramatisk endring, og det som vi ser på da I vårt samarbeid jo da hvordan vil miljøgifter påvirke denne trenden her, hvis du legger den til som en forklaringsvariabel. Så det det vi jobber med nå, og faktisk I disse dager så prøvene til analyse på NILU I Tromsø. Dette her har vi allerede sagt, men det jeg kan nevne hvertfall der I tillegg til å se på miljøgiftanalyser I disse blodprøvene, så skal da Norit Ekpo, som stipendiaten, hun skal også se på det vi kaller for dietdeskriptorer. Vi har ulike måter å se på mål på dieten da, som disse dyrene har hatt over tid, sånn at hun skal kunne da klare å skille klima og næringsnettendringer. Her da et eksempel fra Arktis til slutt der, som viser da, for fra Arktis så har vi mye mer data enn det vi har fra Antarktis. Dette da for disse perfluorerte stoffene, som dere ofte har hørt om da, som på innsiden av matpapir og sånne ting, hvor du har hatt en økning I ringsel I Arktis. Men disse stoffene her ble regulert cirka på midten av 2000-tallet, så det tar litt tid før miljøet responderer, og nå ser vi faktisk en nedgang I miljøet Arktis. Så det på en måte det vi håper også å se på I detalj i kongepingvin. Ja, så oppsummer helt til slutt. Jeg har vært innom da endringer I miljøet, hvorfor vi interessert I klima og miljø I sammenheng, og gitt dere noen eksempler på hvordan vi jobber med det, sånn at dere kan ha det liksom med dere når dere leser om dette her rundt forbi. Takk for meg.
Da går vi direkte videre til Truls Nordby, som skal snakke litt om hydrogensamfunnet og hva vi kan gjøre for å omdanne energi på en mer miljøvennlig måte. Så vær så god, Truls, og så igjen, så tror jeg overlater det til Eva å finne presentasjonen. Vær så god, Truls. Takk. Ja, så spørsmålet hva gjør vi nå? I 2011, ved universitetets 200-årsjubileum, så inviterte vi en av verdens mest kjente bilkonstruktører, Kazuhiko Hirose fra Toyota, til å komme hit. Og her ser vi han stå i dette rommet på den talerstolen. Og han sa følgende. Allerede i 1990 forsto jeg at bilindustrien må bidra til å redusere klima- og miljøbelastningene, og jeg begynte å utvikle Prius. På midten av 1990-tallet var Prius ferdig. Alle lo av meg for en teit bil. I dag, i 2011, det ingen som ler mer av hybridbiler. Etter at jeg var ferdig med Prius, begynte jeg å utvikle hydrogenbilen. Nå i 2011 den ferdig. Nå bygger vi fabrikken. Om 5 år kommer bilen. Og i disse dager den første Toyota hydrogenbilen, Mirai, i Norge og kjører rundt. Så du kan stole på Toyota, og du kan stole på han. Vi skal komme tilbake til det. Her et tidlig bilde eller et av jorden for lenge, lenge siden. Jorden en planet i vårt solsystem. Universet, solen og mange planeter består i hovedsak av hydrogen. Men denne planeten vår har ikke så mye hydrogen. Den liten, og den klarer ikke å holde på et så lett grunnstoff. Alt hydrogen på vår planet bundet til oksygen. Som vann, som karbonater, silikater, hydroksider i jordskorpen. Over tid så kunne vi begynne å bruke solenergien til å skape liv, eller det ble skapt liv. Livet fant måter å lage forbindelser med mer energi. Vår planet begynte å bli rik på organisk stoff. Den begynte å bli grønn. Det organiske stoffet råtnet, og vi fikk etter hvert fossile ressurser som ble lagret over millioner av år. Så kom menneskene, og så har vi begynt å bruke disse ressursene veldig raskt. Og ting har begynt å endre seg veldig, veldig fort, slik som vi har hørt om tidligere. Og det kan ikke fortsette. Så vi må gjøre noe litt annerledes. Så fremtiden så kommer vi til å bruke mindre fossilt brensel av det som vi har på jorda vår. Vi kommer til å bruke mer fornybar energi. Det direkte og indirekte fornybar energi, altså sollys direkte eller andre kilder som biomasse, vannkraft, bølger og vind. Men spørsmålet hvor skal vi få kjemikaliene fra? For vi får nesten alt vi bruker, alt vi har på oss, alt vi maler veggene med, bord og stoler, setene deres. Det får vi fra disse fossile kildene, fra olje og gass. Så jeg synes det litt interessant å se hvor skal vi da få plast og brensel og kunstgjødsel fra, for eksempel i fremtiden. Det en del av bildet. Hvis vi ser på hvordan planter gjør det, så planter tar CO2 og vann og sollys og lager sukker og oksygen i klorofyll. Planter klarer også å binde nitrogen, noe som veldig vanskelig, ved hjelp av bakterier og katalysatorer, så klarer de å binde nitrogen i for eksempel ammoniumioner, så de klarer å gjøre denne jobben. Hva gjør vi forløpig? Vi bruker fossil energi som kilde til karbon og hydrogen. Vi har petroleumsindustri og petrokjemisk industri som produserer brensel og kjemikalier for oss. Vi reformerer dette her til syntesegass, og fra den lager vi metanol, og fra det kan vi lage alt mulig rart. Vi har noe som heter Haber-Bosch-syntes av ammoniak, som gir oss kunstgjødsel. I dette tilfellet bruker vi naturgassen også som kilde til hydrogen og til energien. Så det det vi gjør. Hva skal vi så gjøre en gang i fremtiden når vi ikke kan bruke det fossile brenselet lenger? Da kommer vi til å bruke biomasse og CO2 og nitrogen og vann, altså det vi har rundt oss i luft og i vann.
Vi kommer til å elektrolysere vann til hydrogen, slik som Norsk Hydro gjorde i gamle dager. Vi kommer til å reagere dette hydrogenet med CO2, så CO2 blir da en ressurs til syntesegass, og fra den kan vi lage metanol og alle kjemikaliene vi trenger. Vi kommer til å reagere hydrogen med nitrogen til ammoniak, slik som Norsk Hydro gjorde i gamle dager. For øvrig var det en professor på Universitetet i Oslo som fant på det. Det må vi være litt stolte av. God gamle Birkeland, fysiker. Og jeg synes et interessant spørsmål er i den forbindelse, skal vi fortsette å gjøre alt dette i store fabrikker, sånn som vi gjør i dag? Jeg synes en interessant ting er bonden i Afrika. I dag må han eller bør han kjøpe kunstgjødsel av oss. Vi lager det på store fabrikker og tjener gode penger på det. Men kan han egentlig gjøre det selv? Hva er det han trenger for å gjøre det? Han må bryte ned og binde nitrogen. Han må lage ammoniak eller nitrogenoksider, eller for eksempel ammoniumnitrat, som er et bra gjødsel. Til det så trenger han energi, han trenger nitrogen, og han trenger kilder til hydrogen og oksygen. Alt det har han rundt seg der vi ser han. Det er fuktighet i lufta, det er oksygen i lufta, det er nitrogen i lufta, sola skinner. Han har alt det han trenger. Jeg synes det er en morsom tanke at når vi utvikler ny teknologi som vil redde klima og miljøet, så gjør vi også verden antageligvis samtidig til et mer rettferdig sted. Men tilbake til Hirose. Han sa at vi måtte lage en hybridbil. Bilindustrien må begynne å redusere utslippene, for det er en stor bidragsyter. Vi fikk Prius, vi har fått plug-in hybrider, vi fikk Tesla, som kan gå 200 kilometer på papiret. Og her er batteripakken til Nissan Leaf. Sa jeg Tesla? Jeg mente Nissan Leaf. Og vi fikk Tesla etter hvert, som kan gå dobbelt så langt. Sånn at det skjer noe, absolutt. Men for å kunne kjøre lenger og med tungere last enn de her, så må vi ha noe annet. Vi må ha brenselcellen. Brenselcellen er en elektrokjemisk celle på samme måte som batteriet, men til forskjell fra batteriet så har den ikke energien lagret ved elektronene. Den har en tank med hydrogen. Og den bruker hydrogen og luft og reagerer hydrogenet med lufta til vann. Og ut får vi en elektrisk strøm som vi kan bruke for eksempel til en elmotor. Her er en skjematisk skisse av en gammel hydrogenbil, Mercedes sin B-klasse hydrogenbil. Den viser brenselcellen under setene, hydrogentanken, et batteri, for det er en hybridbil. Og det er da en rent elektrisk bil som har en elektromotor her som driver bilen, og elektrisiteten kommer fra den brenselcella som bruker hydrogen. Og det eneste utslippet er rent vann. Nå har dere hørt at Toyota kan vi stole på. Når de sier den blir levert i 2015, så kommer den i 2015. Vi vet at Mercedes kan vi stole på. Og vi vet at koreanerne, vi kan stole på at de gjør det litt kjappere og billigere enn de to andre. Så de leverte sine første serieproduserte Hyundai-er, brenselcellebiler, allerede 2 år før Toyota kom med sin. Så disse kan man kjøpe kommersielt i Norge i dag. En sånn brenselcellebil, vi kan også kalle dem fuel cell electrical vehicle, eller hydrogen fuel cell vehicle, har altså null utslipp, bare rent vann. Typisk 100 kW elektriske motorer og 100 kW brenselcelle. Og et batteri som gjør at den kan samle opp energi når den bremser eller kjører nedover bakken. Den har en normal topphastighet, normal akselerasjon. De lagrer typisk 6 kilo hydrogen ved forbløffende 700 atmosfæres trykk. Det er 3 ganger så høyt trykk som du har på en ståltank som du har på laboratoriet ditt. Det som muliggjør alt dette her er nanoteknologi, karbon-nanomaterialer med platina-nanopartikler, veldig findispergert. Utviklingen av brenselceller som sådan, som har denne nanoteknologien inni seg, og disse tankene som kan holde 700 atmosfæres hydrogentrykk. De kan kjøre 600 kilometer i dag. Det vil forbedre seg betydelig fremover. Du fyller en sånn tank på 3 minutter, og det er like enkelt som å koble til en hageslange. Plikk inn,
Trykk på knappen, dra kreditkortet, og du fyller hydrogen. Her er Toyotas Mirai, som da er kommet nå. I Oslo kjører det allerede hydrogenbusser på brenselceller. Har dere tatt en hydrogenbuss? Ja, bra. Noen har enda ikke. For å få hydrogen så må vi bruke noe energi, og den reneste og beste måten å gjøre det på er å elektrolysere vann. Her ser dere en elektrolysecelle. Det er egentlig bare brenselcella baklengs. Vi har da elektrisk kraft. Vi kjører den gjennom den elektrokjemiske cella. Vi kjører inn vann. Vi splitter vann til oksygen og til hydrogen og komprimerer det opp på hydrogentanken. Men vi gjør ikke det ombord på bilen. Dette må vi gjøre i en elektrolysør ved en fyllestasjon. Hydrogenfyllestasjoner de kan vi operere slik at vi lager hydrogenet på stasjonen, ved elektrolyse for eksempel, eller de kan komme i lastebiler eller ved et rør. Vi har for øvrig en fin norsk bedrift på Raufoss som heter Hexagon, som lager sånne hydrogentanker for lastebiltransport og hydrogentanker for å ha på bilen. En fantastisk ting med de hydrogentankene, for eksempel her, som spinnes av karbonfibre, er at de er så utrolig sterke. Ikke bare tåler de 700 atmosfæres trykk, men du kan skyte på dem med et grovkalibret gevær, og den går ikke gjennom. Sånn at det er fantastisk sikre og velutviklede ting, heldigvis. Vi kan lage dette hydrogenet ved elektrolyse av vann, og selvfølgelig vil mange si at den elektrisiteten du bruker da til å lage hydrogen, den er ikke nødvendigvis grønn. Men i Norge er den nært 100% fornybar, ren, grønn elektrisitet. Og det vil den bli i flere og flere land. Vi har en annen norsk industri som kom fra Norsk Hydro, som heter Nel Hydrogen, som lager verdens beste elektrolysører for å lage hydrogen. Vi kan også reformere biogass, og vi kan reformere naturgass. Alle dette er brukbare kilder til hydrogen, men det er klart, ren, fornybar elektrisitet er det beste. Den må være ekstremt ren, denne hydrogen, fordi brenselcellen trenger veldig rent hydrogen. Vi kan som sagt fylle til en tank på 3 minutter via 1000 atmosfærer i stasjonen inn på de 700 på bilen, og det blir kjølt ned for at det ikke skal bli overopphettet. Prisen er i dag satt kunstig, altså prisen settes slik at den matcher bensinprisen. Men det vil endre seg, og det vil etter hvert bli en kommersielt basert pris. Det er nå en voksende hub av stasjoner i og rundt Oslo, og det morsomme er at fra og med i år så er det 2 tilbydere av fyllestasjoner. For et par år siden måtte vi krype på våre knær og be politikere om å være så snill og sørge for at vi klarte å holde noen hydrogenfyllestasjoner operative. Nå er det 2 som kjemper om å få levere hydrogen. UnoX og Hyop. Som begge, og UnoX eies av norske investorer, på samme måte som Nel Hydrogen. Noen fakta. Forbrenningsmotorer har begrenset effektivitet på grunn av Carnot-syklus, slipper ut CO2 og NOx. Batteribiler og hydrogenbiler er i prinsippet 100% effektive og har 0 lokale utslipp. Men alle elektrokjemiske celler, altså batterier, elektrolyserer og brennceller, har uunngåelige tap som øker med strømtettheten. Så når noen sier til dere at batteribilen er 100% effektiv, så er det helt riktig så lenge den står stille og du ikke bruker den. Jeg har en elbil, den har en nominell rekkevidde på 250 km. Om vinteren så går den 100. Det er tap. Det er fordi at den også har tap, sånn som brenselcellebilen også har. Derfor har elbilen en redusert el-til-hjul-effektivitet og reell rekkevidde, særlig når det er kaldt. Hydrogenbilen har det problemet at hydrogen er krevende å komprimere i tillegg. Derfor har en hydrogenbil typisk en total effektivitet fra elektrisitet til hydrogen komprimert opp over på bilen tilbake til hjula på 40%. Og da vil dere kanskje si at ja, men det var jo ikke noe bra. Men elbilen er ikke så veldig mye bedre egentlig. Uansett så er de så veldig, veldig mye bedre enn diesel- og bensinbiler. For de er mye mindre effektive, og de forurenser, og de slipper ut CO2, som er en irreversibel prosess på klima og miljø.
Hydrogenbilen kan øke sin rekkevidde ved å ha med større hydrogentanker. Det er ikke så lett for batteribilen, for de må ha større batteri, og det veier mye mer. Og så noen meninger som man kan være enig eller uenig med i mot slutten da. Batteribiler vil ta over all lett og mellomtung, kort og mellomdistansetransport. Og den endringen kommer relativt raskt. I Norge kommer den veldig raskt. Det ser dere allerede på veiene. Det er en bedrift som heter en transportbedrift som ASKO, som har bestemt seg for at deres bilpark, inklusive lastebiler, raskt skal bli utslippsfri. Så de har allerede bestilt altså batterilastebiler. Og Ruter skal ha alle sine busser utslippsfrie i løpet av noen år. Så det blir batteri og hydrogen. Veldig bra. Hydrogen vil ta over all mellomlang og langtransport, er min påstand. Men det vil ta litt lengre tid. Hydrogen blir da tilgjengelig overalt langs veiene. Det vil ta litt lengre tid, men jeg vil si at når vi kommer til å se tilbake, så startet det egentlig i år. Maritim sektor kommer til å ta i bruk hybrid og batteri og hydrogen. Det vil snart bli forbudt å legge til byer og havner med fossilt brensel på grunn av utslippene. Så båtene må være hybride og ha batterier eller hydrogen. I Venezia for eksempel er det allerede sånn, og i mange andre havner. Så maritim sektor vil bli utslippsfri. Tog kan godt bruke hydrogen der hvor man ikke bruker elektriske ledninger. Så man snakker i dag om at Nordlandsbanen skal gå på hydrogen. Og det er et interessant perspektiv. Hydrogen kan bidra til å lagre og utjevne også fornybar energi stasjonært, altså på land. Men der finnes det mange andre muligheter også. Og så synes jeg det er morsomt at menneskene er sånn skapt at noen kommer til å begynne å tenke og eksperimentere, og til slutt klare å lage sin egen lille hydrogengenerator i bakgården. Fordi det vedkommende har en solcelle og en liten vindmølle, så da kommer de til å begynne å tenke på det. Kan jeg ikke fylle bilen min selv? Det går. Det eneste er litt vanskelig å komprimere opp til 700 bar, men noen kommer nok til å klare det også. Her er et par bilder av tenkte skip som ikke bare fylles med hydrogen, men også har vindmøller som ser ut som skorsteiner, men det er vindmøller, eller solceller som også fanger energi og lagrer det som hydrogen mens skipet seiler, slik at det blir stort sett selvforsynt med energi. Vi kan ikke snakke om hydrogen uten å snakke om hydrogensikkerhet. Dere har sikkert alltid sikkert det spørsmålet. Fordi at denne zeppelineren brant opp, så tenker vi at hydrogen er farlig. Den brant opp fordi duken tok fyr, og så brant etter hvert hydrogenet opp. Men det var ikke noen stor eksplosjon. Men det er klart hydrogen er en energikilde, og den vil brenne sånn som andre brensler gjør. Her er konsekvensen av å ikke bruke hydrogen. Sånn ser det ut når en lastebil som går på diesel tar fyr i en tunnel. Det er ekstremt farlig, og mange omkommer i tunnelbranner stadig vekk rundt omkring i verden. Fordi det er giftig, og det blir ikke noe oksygen igjen til å puste der inne. Hvis den bilen der inne hadde vært en hydrogenbil, og det hadde tatt fyr i det hydrogenet der inne, så ville eneste konsekvens vært at det ville rent litt grann rent vann ut av tunnelåpningen. Og that's it. Hvis man tar hull på drivstofftanken på en hydrogenbil og en bensinbil, så brenner det som kommer ut i begge tilfeller. Hydrogenet står som en stikkflamme ut. Bensinen tar fyr. Hvis du tar bildet av disse to bilene 3 minutter senere, så ser det sånn ut. Her brenner fremdeles hydrogenet som en stikkflamme, og her er det bensin overalt. Du kan sitte fastklemt i den bilen og overleve. Du kan ikke det der. Så hydrogen er like sikkert minst som andre typer biler. Så til slutt vil jeg si at hydrogen er her nå i 2016. Hydrogenbiler kan kjøpes og fylles og brukes, foreløpig bare i Oslo-området. Ta en hydrogenbuss når dere kan. Hydrogenbiler er i dag minst like sikre som bensin- og dieselbiler. Hydrogenbiler sammen med batterikjøretøyer og kanskje biobrenseldrevne kjøretøy vil erstatte bensin- og dieselbiler på kort og lang sikt. Det er ikke noen tvil om det, etter min mening.
Hydrogen vil være energibæreren vi kommer til å bruke når fornybar og ren energi er nødt til å erstatte fossil energi. Takk. Forskningsaktiviteter vi har på Universitetet i Oslo, som enten direkte relatert til klimaendringer, konsekvenser og tilpasning til en fremtid hvor vi ser at vi har store utfordringer. Jeg åpner for spørsmål fra salen, så vær så god. Der, vi har våre tre innledere her. Gjerne si hva du heter og så videre, og jeg kan gjenta spørsmålet hvis ikke dere i salen hører det. Ja, der kom det en mikrofon, gitt. Jørn Balsersen. Mitt spørsmål går til professor Tallafsens foredrag. Der ble det vist noen historikk for temperatur, og når det gjelder karbondioksid, så noe som ikke kommer frem veldig ofte, og som jeg heller ikke så at kom frem i Tallafsens foredrag. Dette med at sammenhengen mellom temperatur og karbondioksidkonsentrasjon i atmosfæren ikke lineær. Jo mer man fyller på med karbondioksid, desto mindre blir effekten. Og så har jeg også et spørsmål til Henrys lov, som slik at ved for eksempel 15 grader, så det slik at forholdet mellom atmosfærisk karbondioksid og havkarbondioksid konstant, slik at når man fyller på mer karbondioksid i atmosfæren, så tar også havet opp en del av dette. Og det noe som ikke kommer helt frem, og jeg kunne heller ikke se at det kom frem i Tallafsens foredrag. Og jeg vil gjerne at det kommenteres, gjerne fra også de andre innlederne. Takk. Vær så god, Lena. Ja, nå husker jeg siste spørsmålet best. Dette gjør med CO2-opptak i havene. Jeg sa at i dag har ca. 20% av den CO2-en, kanskje ikke sa det, men jeg sier det nå, som sendt ut, tatt opp i havet. Så det tas opp i havet. Verdenshavene er så store at det skjer så mye omblanding der, og er en av de tingene som vanskelig å si, hvordan fremtidig opptak vil være. Men det tas opp. Men akkurat som med temperatur, vi har størst økning over land kontra hav, det fordi temperatur, altså havene så store, det blandes, så man ser nå stadig økende temperatur helt ned til så dype nivåer som 700 meter. Så der kompliserte prosesser fordi ting blandes i hav. Men det en forsurning av havene, og det tror jeg ikke det noen tvil om. Første spørsmål, nå husker jeg ikke helt hva du sa. Ikke linjære. Nå gjelder jo dette, enhver klimamodell tar jo inn i seg alle prosessene man klarer å kvantifisere. Så de vil jo også ha, det er jo fysiske prosesser, drivhuseffekten. Modulerer du som et fysisk prinsipp, og da vil du få den effekten på ulike klimaparametre som en respons til drivhuseffekten. Så det det en klimamodell gjør, ikke programmert til å være en linjær respons. Nettopp. Var det noen kommentarer fra dere to andre på spørsmålet herfra? Ja. Nei, jeg tror vi har pratet lenge om dette her nå. Vi har ikke så mye tid igjen, men som kjemiker så synes jeg at når en så viktig bestanddel av atmosfæren som CO2 økt fra 300 til 400 ppm, altså en stor forandring, så det veldig bekymringsfullt i seg selv, og det kan ikke være noe tvil om at det en korrekt måling. Nils Kristian, vær så god. Jeg har lyst til en liten kommentar til dette som denne diskusjonen her. Jeg tror det allmenn enighet om at det bildet som Tallaksen har gitt her, det gjeldende og riktige all grunn til å stole på det. Men det kan jo hende at det feil. Vitenskapen sånn at det skjer ting som gjør at man skjønner at det man trodde var tilfelle, ikke tilfelle.
Men da må man stille spørsmål av konsekvensen. Hvis det hun sier feil, og vi ikke gjør noe, da blir konsekvensene veldig gærne. Men hvis vi tar innover og sier at det faktisk antageligvis riktig, det hun sier, da må vi gjøre noe. Det det perspektivet vi må legge opp til. Og da kan jeg si i tillegg, så altså, risiko jo et produkt av sannsynlighet og konsekvens. Og hvis man snakker om en, hvis det en liten sannsynlighet for at utslipp av klimagasser ikke påvirker temperaturen, så det likevel konsekvensen så enorm at de som, at den risikoen, hvem vil sitte med å ha det ansvaret? Tilsvarende når man hadde debatten om røyking, så da helt til the bitter end personer som mente at det ikke var skadelig. Men å være de personene som fronter det at det ikke er skadelig, du tar på det et enormt ansvar, for konsekvensen så store. Så man må gå inn i dette med en viss ydmykhet i forhold til konsekvenser. Da har vi et spørsmål i midten der. Ja, jeg kommer fra klimabevegelsen, og vi driver festivaler for å få en positiv forståelse av dette. Og det tror vi det viktigste. Fordi at politikerne dessverre helt på bakfot her. Og de har vært det så lenge at klimabevegelsen lurer liksom på hvordan skal vi sammen med forskerne få lov til å være de som ledende på dette? Vi har ganske masse sånne foredrag, men sånn som dere ser her nå, så kunne vi ha vært veldig mange flere. Og det tror jeg litt på grunn av at vi ikke samarbeider nok. Så jeg håper på at vi har noe som heter Klimavalgalliansen, så vi skal inn i til neste valg. At vi kunne få brukt dere veldig mye mer. Takk for en, jeg kan kommentere det. Takk for en interessant kommentar. Når det gjelder hva vi gjør innenfor realfag og teknologi, også utover våre fagområder, så jo klima, miljø og energi et av våre absolutt største satsingsområder. Og vi må selv bli flinkere. Dette et forsøk på å formidle det vi driver med, og vi kommer til å fortsette med det i årene som kommer. Ta opp det å ta disse endringene på alvor, de endringene som Lena forklarer, og de utfordringer som Katrine ser på, som ikke forstått, og samtidig forsøke å løse noe av dette her som Truls driver med. Hva det teknologi kan hjelpe til? Hydrogen og brenselceller en del av løsningen, det ikke det hele. Vi må se på dette her i et stort perspektiv. Derfor så har vi også satsinger bredere enn dette her med vår adferd totalt sett. Hvor vi samarbeider med samfunnsvitere og humanister i å se på hvordan kan vi totalt sett oppføre oss for å gi et mindre fotavtrykk i forhold til klodens helsetilstand. Så dette et stort og kompleks utfordring som vi jobber mye med på Blindern, og som vi kommer til å jobbe mer med i årene som kommer. Det et spørsmål til der. Det vel mer en oppfordring, fordi at på universitetet hersker jo delte meninger. Men samtidig som universitetet veldig redd for å ta en offentlig debatt om klimaendringene. På instituttet i Tallaksen har vi jo Ole Humlum blant annet, som har denne siden Climate for You med temperatur og forskjellige klimadata, som brukes av begge sider faktisk da. Hvorfor ikke universitetet villig til å ta en debatt? Man har også professor Olav Martin Kvalheim i Bergen for eksempel, og i Stavanger det jo, Bjørkum har jo vært på universitetet her i forbindelse med et årsmøte. Så hvorfor ikke tørre å ta debatten? Hvorfor bare invitere folk som har kastet seg på den alarmistiske bølgen? Det jo forståelig at folk på universitetet gjør det. Det jo slik man får bevilgninger, så hvis man kan knytte seg til alarmismen. Vi har jo sett tydelige eksempler på det i dag. Ting som egentlig lite klimarelevante.
man kaster seg på, selv om det for eksempel en global, eller selv om det en nedkjøling på Antarktis som har vært i 30 år, og det har vært istid der i 40 millioner år, som skyldes en sykumpolar havstrøm, så trekker man i disse tingene, fordi at da vet man, da får man bevilgning, mens den andre siden blir jo får problemer. Man kan jo si, skyte en hvit pil etter en forskningskarriere, hvis man fremhever faren for global nedkjøling, som jo er det vi står overfor nå, vi kan gjøre forutsigelser her, fare for, det lav solaktivitet, de store dekadiske havsyklene går nå inn i sin negative fase, ikke bare stillehavssyklusen, men også Atlanterhavssyklusen, noe som vil føre til et par tiår nå, sannsynligvis med en kaldere værtype. Vi på en topp, og det ikke rart at det blir noen rekorder selvfølgelig, når vi ligger på et temperatur, i tillegg har El Niño. Ja, men nå kommer La Niño. Unnskyld meg. Ja, disse argumentene her har vi, og vi tar gjerne debatten. Jeg tror jeg kan så henvise og gå tilbake til det Nils Christian sa i stad. Det vi opptatt av, det at det overveiende sannsynlig at de endringer vi ser skapt av vårt forbruk av fossilt brensel de siste 50-100 årene. Som Nils Christian sa, det kan være en viss sannsynlighet for at vi tar feil, men det overveiende sannsynlighet og enighet om det. Derfor vi opptatt av å gå i retning av og se hvordan kan vi løse denne utfordringen. Og dette det som dette vår profil, og så har vi respekt for at noen mener noe annet, men sånn det. Vær så god, Lena. Bare en veldig kort kommentar, for i den vitenskapelige verden så dette etablert kunnskap, man diskuterer det i veldig liten grad. Det noen få publikasjoner, men i den store mengden publikasjoner så den forsvinnende liten. Det man derimot diskuterer hvor følsomt klima for et visst CO2-pådriv. Når CO2-utslippen øker med så mye, vil temperaturen øke med 1 grad eller 2 grad. Sensitiviteten, det diskuterer forskere. Og det mange arenaer hvor forskere diskuterer dette og uenige. Men vi ikke lenger uenige om at klimaendringene menneskeskapt, og at det en alarmerende oppvarming, og at man må gjøre noe. Det det. Og det var veldig, veldig flott å høre på foredraget fra Truls, fordi jeg har opplevd både mest personlig og blant venner og bekjent at det en viss maktesløshet. Hva skal jeg gjøre som lille meg? Politikerne sender ingen signal om at de tar utfordringen alvorlig. Men det et lite håp i teknologi og i kreative personer som da har et visst positivt syn på fremtiden likevel. Nils Christian. Det vi jo gjør på Blindern og det vi gjør alle andre gode fagmiljøer, det jo å diskutere så fillende fyker. Det jo det vi gjør hele tiden, vi diskuterer. Men vi har en diskusjon som knyttet til faglig kvalitet. Og det legger noen bånd på oss. Jeg revolusjonsbiolog, og det en enorm drive til å vise at flertallet tar feil. Jeg revolusjonsbiolog, og man leser i lærebøker om Lamarck, man leser om Darwin, og kunne jeg vise at Darwin tok feil, så vil man lese om Lamarck, Darwin og Stenseth. Men jeg klarer det altså ikke. Dette sånn som det Ja, vær så god. Da tar vi det som det siste spørsmål. Vi må avslutte, vi skal holde oss innenfor denne cirka 1,5 timen. Men det passer det å si tusen takk for en veldig flott presentasjon. Jeg kommer fra besteforeldrenes klimaaksjon, og så jeg hører også til klimabevegelsen. Vi synes det ganske tungt å få fram informasjon om det her, og det litt beklagelig at det ikke flere av oss som har visst om det her. Det var helt tilfeldig at jeg så i morges en liten notis i Dagsavisen, og derfor så kom jeg hit. Men jeg helt sikker på at det kunne stilt opp 50 besteforeldre her som aktive med i vår bevegelse. Så hvordan vi får fram informasjon om møter som dette, det hadde vært veldig viktig. Vi trenger kunnskap og masse detaljer her, selv om vi har etter hvert studert fenomenet i noen år, noen av oss. Så til spørsmål. Jeg baserer det bare på et subjektivt inntrykk, men
Jeg synes for sånn 15-20 år siden så snakket man om at vi ville se endringer I Norge på 20- og 30-tallet. Det slik at de klimaendringene som har skjedd egentlig har overrumplet oss litt? Altså de kommer raskere på enn det vi hadde forutsett. Spør, men det kanskje jeg husker feil. Vær så god, Lena. Du den som har størst oversikt over dette her. Det jo... Klimaendringer har så veldig mange ulike former for konsekvenser. Dette med økt nedbør og økt hyppighet av flom og skred, det ser vi. Og det tas allerede opp I planlegging på fylkesnivå og nasjonalt nivå. Det gis ganske store bevilgninger for å forbedre infrastruktur for å hindre skader. En annen ting, konsekvens, jo dette med at vegetasjonen sprer seg til det kryper oppover I høyden og nordover. Der det mer kompliserte systemer. Man snakker om økologiske barrierer. For selv om vegetasjonen gjerne vil flytte på seg, så det også andre ting som spiller inn. For eksempel hvis man går til bjørkeskogen I Finnmark, så kan den spre seg ut, men der kommer en sånn liten larve som også trives bedre når det varmere, og spiser opp all bjørkeløver. Så der det blitt mindre bjørkeskog på grunn av den larven. Så det så komplekse samspill. Vi litt overrumplet, ja. Ja. Ja, jeg tror vi samlet sett som samfunn litt overrumplet. Jeg har nok jeg har fulgt med, selv om jeg ikke har drevet med dette fagområdet, så jeg har fulgt med en god del år, og jo allerede på sent 70-tall, så var det jo forskere som forutså mye av det som har skjedd. Og det bør vi ta inn over oss, tror jeg. At vi kanskje skal være litt mer våkne, men definitivt, vi litt overrumplet av alt det som skjer. Ja, vi er på overtid nå. Ok, men vi jo uenige om det. Vi uenige om det. Jeg må bare si, vet du, vi må avslutte nå. Jeg vil bare si det at vi har, denne seansen streamet og ligger ute på nett, og man kan lytte til foredragene en gang til. Jeg sier takk til Lena, Katrine og Truls, og så har jeg noen blomster til dere for innsatsen på en lørdag. Så takk for nå, og vel hjem, og ha en riktig god helg.